viktig at alle har tilgang til informasjon. Mange eldre mennesker, blinde og svak synte, klarer ikke å følge med på det stadig oppdaterte nyhetsbildet fordi de ikke kan bruke internett. Det er også vanskelig for dem å få informasjon fra offentlige myndigheter. Jan-Erik Galefoss har ikke hatt lesesyn på 20 år, nå har han heller ikke gangsyn. Han er avhengig av telefonavisa for å holde seg oppdatert. Jeg kan ikke lese aviser. Jeg kan bruke PC, men det er tungvint. Derfor bruker jeg telefonen og ringer telefonavisa, hvor jeg rang masse ulike aviser. Det er veldig enkelt for meg, de hører jeg på hver dag, og da får jeg med meg i nyhetene. Fra hjemmetelefonen er det grønt nummer, så dit kan jeg ringe gratis. Han mener det er viktig at også blinde og svaksynte kan følge med på nyhetene. Hvis du ikke får lest aviser blir du avhengig av radio, men der får du ikke alle nyhetene. Uten telefonavisa hadde ikke jeg kunnet følge med ordentlig på nyhetene. Jeg hører på aviser hver dag, både i Aftenposten, lokalavisa Firda i tillegg til noen kristne aviser. Et sosialt problem. Daglig leder i Voice Asp, Stein Atle Støvel, mener at de som ikke får fulgt nyhetsbildet skikkelig fort kan falle utenfor samfunnet. De får også andre problemer fordi de ikke kan få informasjon via internett. Tidligere fantes det et tilbud hvor blinde og svaksynte også kunne få offentlig informasjon via telefon, men dette tilbudet ble lagt ned. Der kunne man få nyheter fra stat og kommune, men denne informasjonen får de ikke lenger tak i. Denne informasjonen ligger bare på internett nå. Det er et sosialt problem, de kan ikke delta i diskusjonen i arbeidslivet, de klarer ikke å følge med. Det er lite fokus på denne gruppen fra sentrale myndigheter, det er en gruppe som får klare seg selv. Voice Asp har funnet en løsning på problemet ved kreativ bruk av teknologi. Ved å sette sammen teknologi kan man få internett på øret. Vi fant at det var teknisk mulig å anførselstegn brovse i internettaviser med sin egen stemme og få innholdet lest opp via telefon med syntetisk tale. Blindeforbundet var interessert og de KK skaffet penger fra ekstrafondet til en pilot. I dag kan blinde og svaksynte komme til over 20 nettaviser i tillegg til annen relevant informasjon, som værmelding og nytt fra Blindeforbundets hjemmesider, avslutter Støren.